Da vil jeg at dere svarer et enkelt ja, nei. 30 000 tok vi imot i fjor, Jon. Er det for mange? Ja eller nei? Ja. Det er feil spørsmål. Spørsmålet må være, hvordan kan vi hjelpe flyktninger på flukt og dele på ansvaret? Karin, helt konkret. Jeg vil at du skal ta stilling til hvor mange vi bør ta imot. Vi kan umulig hjelpe alle. Nei, vi kan ikke hjelpe alle. Og det er derfor Norge må ta mye tydeligere initiativ for å få delt ansvaret for flyktningene som kommer inn i Europa på en annen måte enn det vi har gjort nå. Nå dytter jo hvert land ansvaret fra seg og skyver det over på fattige Hellas, for eksempel. Og der har vi et samarbeid som nå er nesten brøt i sammen, og alle land strammer nå inn for at man ikke skal komme dit. Nei, men det er helt umulig å si. For det er et stort behov, og da er vi nødt til å hjelpe mye mer i nærområdene. Vi er nødt til å hjelpe på flukterutene, og vi er nødt til å få på plass internasjonalt samarbeid. En million, er det bra nok? Nei, det er tullete å be om et tall på dette. Du er en ansvarlig politiker, du har ansvaret for landet vårt. Hva skal til for at vi unngår å havne i samme klemma som Sverige, som hadde åpne dører, der kom det hundretusener, og nå er ting i ferd med å kollapse der. Men da er vi nødt til å ha... Da må du gi meg et tall. Vi er nødt til å ha et internasjonalt samarbeid, da, for det er ikke noe land alene som kan løse dette. Men hvor mange skal Norge ta ansvaret for? Det er umulig å si, men det vi kan gjøre aller først, er jo å øke hjelpen i nærområdene kraftig. Nå vet vi at folk sitter i flyktningeleirene i årevis. De har halvert matrasjonene. Unger har fått i skolegang. Jeg vet ikke om du har unger, men hvis du har det, så, som ansvarlig far, hadde du ikke sittet der og sett at det skjedde. Så dette pusher flyktningestrømmen nå, og det kan vi gjøre noe med ganske fort. Karin, vi liker ta stilling til tall. Jon, hvor mange skal vi ta imot? Vi bør ta imot 2000 kvoteflyktninger hvert år. Asylinstituttet har brutt sammen. Vi har avviklet det på russergrensa uten internasjonale protester. Folk forstår det ikke går lenger. Men litt 2000? Hvordan forklarer du at vi som et av verdens rikeste land skal ta imot ufattelig 2000? Denne veka så ba FN om å få 70 milliarder kroner til de 8 millioner internt fordrevne i Syria. Assad-regimen gir faktisk hjelp til de internt fordrevne, men... De har alt for små ressurser. Det andre er asylinstitusjonen i Norge samlet sett bruker ca. 30 milliarder i året. Vi har i tillegg et bistandsbudsjett på 30 milliarder, som dessverre er mye blir rotet vekk. Hvis vi legger sammen de to pottene, så har vi 60 milliarder. Så de gir 60 milliarder til nærområdene? Ja, det vil jeg absolutt. Det høres ut som en god idé. Ja, det er mye penger, og vi kunne jo for eksempel starte med å tredoble. Og Norge trenger å gå foran. Vi har mye penger, og det er ikke noe tvil om at det å hjelpe mer i nærområdene er viktig. Frontex, EUs grenseovervakningsorgan, sier at 60% av de som kom i fjor kommer fra land der vi ikke skal gi vern. Vi tar for eksempel mot svært mange afghanske såkalte barneflyktninger. De fleste skal tilbake til Afghanistan når det blir 18. Hvis du er 15 år og kommer til Norge, så bruker vi 2 millioner kroner på det. Det er nok til å gi et godt velferdstilbud i nærområdet for 52 mennesker. Jeg synes nærmest det er perverst at vi lar nok det. 2,5 millioner, tenkte du? Nei, hvis du bruker 2 millioner på én barneflyktning, sånn som vi gjør, så sier FN, kan de gi skole, helse, mat, vatten, ly for samme beløpet til 52 mennesker i Jordan, Libanon og Tyrkia. Hva slags prioritering er dette? 2 millioner til en person vi skal sende ut når han er 18, 2 millioner i året, samtidig som vi ikke bruker de pengene, for vi kan ikke bruke de pengene i nærområdet når vi har brukt deg her. La meg spørre om en ting, Karin. I et intervju nylig så sier du at hvis SV hadde sittet med makten, noe de gjorde i 8 år, så hadde budskapet vært at de som har krav på beskyttelse skal få det. Ja. Forstår du ikke at dette blir sett på som en invitasjon av millioner av mennesker som er på flukt? Er det ansvarlig å si sånne ting? Altså, det er veldig mange land som har undertegnet flyktningekonvensjonen. Flyktningekonvensjonen forplikter oss, og den europeiske menneskerettighetskonvensjonen forplikter oss til å oppfylle det løftet. Problemet nå er jo at land etter land løper fra det, og at Norge etter hvert begynner å løpe først på å løpe fra dette. Det har viktig signaleffekt? Nei, hør nå. Med en gang vi snakket om at vi skulle stramme inn, så sluttet flyktningene å komme over grensen. Ja, det var jo fordi man nekta det. Ikke sant? Man satte en bom. Men de har jo ikke sluttet å eksistere. Det kommer jo flere og flere inn i Hellas nå. Konvensjonene har brutt sammen.
Makedonia stenger grenser mot Hellas med jevne mellomrom. Nekter noen å reise gjennom. Balkanruta i praksis stengt. Frankrike og Italia. Frankrike har innført terrorlover og unntakstilstand. De slipper nesten ikke gjennom noen. Inn i Europa nå kommer det folk til Hellas og Italia, og der blir de strandet. Det prøver EU å gjøre noe med ved å tilbakeføre deg til Tyrkia. Det ser ut til å komme en ny avtale der. Men det internasjonale samarbeidet om fordeling av flyktninger i Europa har brutt sammen. Men det må jo etableres. Så mye mer kan du si at det er skrivebordskonstruksjon og si at det, pengene kan brukes her eller der, eller sånn når de først har kommet hit. Ja, men nå er vi i en ny situasjon. Det kommer per dags dato ikke særlig mange hit, og dermed blir det frigjort store summer, og disse summene skal vi og må vi bruke i nærområdet. Og disse mennesker har reist gjennom zoner der de kunne ha fått vern, men de vil inn i Europa og Nord-Europa, fordi vi tilbyr den høyeste levestandarden. Folk blir jo splittet i krig, ikke sant? På underflukt og sånn, så blir jo folk splittet fra hverandre. Hva vil du gjøre? Hvor mange kvoteflyktninger vil du ta imot? Du vil ikke sette grenser på asylsøkere. Men nå vil jeg gjerne vite hvor mange kvoteflyktninger vil du ta imot, svar på og det, hva slags religiøs tilhørighet dere har. Vi fremmer forslag om det i Stortinget. Det har vi gjort to ganger, om å ta imot 10 000 på to år. Det tror jeg er ganske... Hvorfor ikke 20 000 da? Nei, det tror jeg... 30 000? Ja, det er et ganske lavt tall i forhold til det behovet som er... Mm.